Det var ikke så mange her.
men som sagt, Sola Golfklubb, min andre hjemmeklubb. Kanonbra bane, grinene var jo helt fantastiske, så ingen unnskyldning for å ikke kløtte opp i hvert fall. Takket dommerne, så hjelper oss ut på sulten. Det er litt sånn, ja, nye regler som jeg har fått. Og takket for at de som var igjen gadd å komme og se på oss på 18. Så har vi på tredje plass til Magnus Brun. På andre plass så gis det et gavekort på 1100 og et ekstra premie fra ProShoppen på 400. Og den går til Andreas Tendenes. Vinneren igjen, som får det samme som vinneren av dameklassen. Det er altså et gavekort på 1500 kroner, pluss en ekstra premie fra ProShoppen på 500 kroner. Og den går til William Bertram. Takk mamma og pappa.